Fra mål. Det første skyter på 3-4 år, da. Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Ja, da er vi ute på en veldig flott skitur i dag. Det kommer en del filming fra Norvikit og bilkjøring og sånn, men så har vi litt lyst til å lage en podcast om det som skjer i Midtøsten, da, for det er ganske urolig nede der nå, etter verdenssituasjonen og sånn, så jeg har tenkt å høre med Gjermund, da, og han har noen tanker rundt dette. Jo, takk så mye, Terje. Det er klart at jeg følger jo en del med, og jeg følger med ikke bare på mainstream-media, men jeg har jo både israelske venner, jeg har iranske venner, nære venner. Og i tillegg til at jeg følger uavhengige sivilister da, som lever i områdene. Jeg følger jo en kanal fra en person i Dubai, som ikke handler om noe som helst politikk eller sånne ting, men man får jo høre når det faller missiler og sånne ting da. Så han får jo mer innsyn enn når man ser på mainstream-media, som er veldig slagordbasert, propagandabasert. De skal gi oss en følelse enten for det ene eller for det andre. Og det har jeg jo sagt før, at kjennetegnet på propaganda, altså når det er ren propaganda, det er ikke hvor det kommer fra, men det er at det gir deg en følelse av at motparten er ond og gjerne svak. Altså når det gjelder krig, jeg har jo studert krigshistorie, særlig andre verdenskrig i mer enn 35 år, lest for å være litt sånn moderat i min omtale, for jeg har jo ikke tall på det, så kan jeg si mange hundre historiske bøker, og sett masse dokumentarprogrammer. Jeg har sett nylig frigjort som har vært hemmelighetsstemplet fra andre verdenskrig helt til langt ut på 2000-tallet, som ble frigjort nå ut på mellom 2010 og 2020. Så jeg har vært veldig interessert i det historiske bakteppet og skjønt ofte at det bildet vi har fått av forskjellige kriger, det er en veldig ensidig framstilling, til og med fra andre verdenskrig. Og på enkelte områder så har det faktisk vært motsatt fortegn da. Et eksempel på det, jeg kan ta på det før vi går inn på litt det om Midtøsten og det som skjer der nå. Vi fikk jo høre, på grunn av den kalde krigen, fikk vi eksempler på at hvor fæle de russiske soldatene var, som voldtok tyske damer. Og helt klart, så var det eksempler på det. Når soldater kom inn, hadde mistet familien sin og kom inn og slo fienden tilbake, så bodde det så mye følelser, sorg, sinne, hevn, som gjorde at sånt skjedde. Men det har skjedd på alle sider, og det er viktig å være klar over. Og jeg fikk jo se noe som har vært hemmelighetsstemplet i mange år, og det er jo det at når D-dagen, ikke sant, når de allierte frigjorde Frankrike, så mens vi hørte om at det var russiske soldater som hadde voldtatt fiendens damer, da, som tyske damer var, så var det jo ingen som fortalte oss at mange hundre franske damer som stod i gatene og liksom vifta med flagg og ønsket de amerikanske soldatene velkommen. Mange hundre av dem opplevde å bli voldtatt av de amerikanske soldatene i dagene som gikk etterpå. De gikk inn i hus og hjem, trua med våpen ektemannen og tok kona på rundgang på et annet rom og i bakgårder.
Så det var jo helt forferdelig, og dette måtte de jo legge lokk på, for det var jo ikke akkurat noe sånn, hva skal jeg si, det var ikke akkurat noe hyggelig bilde av hvordan de amerikanske frigjøringssoldatene opererte. Men det er også en del av det historiske bakteppet, ikke sant, fra andre verdenskrig. Dem som drepte mest sivile i sine bombetokt, det var de allierte. Massivt teppebomba sivile områder i Tyskland. Alle er vi enige at Hitler var en fæling, men det ble gjort overgrep på andre siden også. Og det eneste nasjon som har sluppet atombombe, og kun på sivile byer, det er USA. Hiroshima og Nagasaki hadde ikke en eneste militærleier, og ble utslettet, og flere hundre tusen døde. Og før det så hadde USA brukt massivt med brannbomber i Japan, som drepte enda flere enn de som ble drept med atombombene under Hiroshima og Nagasaki. Så det er litt viktig å vite det når vi ser ting og nyheter fra krig. Og når det gjelder Midtøsten, så må vi være klar over én ting, og det er at, for å si kort bakteppe da, i og med at dette er jo noen av de tingene som jeg har studert opp igjennom. Jeg tror det var 1953, det var på 50-tallet, så gikk CIA inn i Iran og bistod til å styrte den folkevalgte statsministeren. Jeg husker ikke navnet på han statsministeren nå, men før det så var det ikke noe islamsk styre, det var ikke noe mullastyre, det var ikke noe diktatur. Det var en veldig populær statsminister i Iran. Men han syntes det var for gærlig at amerikanske oljegarker fikk olje og sånne ting. Så han bestemte seg for at han ville at oljen skulle tilfalle, og oljeinntektene skulle tilfalle det iranske folket. Og med en gang så begynte de å undergrave han, og begynte å rekruttere motstandere, og skaffa en liten fraksjon da, som tilhørte han Shahen. Og så styrta dem den folkevalgte statsministeren og innsatte Shahen. Og selvfølgelig, vi kan se bilder fra Iran hvor de ikke måtte dekke seg til og sånne ting, og hvor de fikk lov til å gå i bikini på badestranda, men tusenvis av iranere ble torturert og drept under Shahen-diktaturet, men det var helt greit, fordi at han ga mesteparten av oljeinntektene og oljen til USA, og samarbeidet med dem. Han beriket seg og sin familie, og holdt det iranske folket i fattigdom, bortsett fra eliten. Og det var det som var opptaktene til at det ble en folkelig opprør på starten av 70-tallet, hvor det var mange grupper. Det var kristne, det var ateister, det var intellektuelle, og det var islamister. Og da ble det en revolusjon. Det er derfor de kaller det revolusjonsgarden, for dem styrta Shahen og kastet han ut. Han måtte flykta til USA, og så var det at når de vant revolusjon etterpå, så var det da gruppene med mulla og shia-muslimske gruppene som var det sterkeste. Og dermed så samlet også resten av befolkningen seg om dem, fordi de ville bli kvitt Shahen-diktaturet. Og så kjenner vi jo til at de har hatt strenge muslimske regler og shia-muslimske regler. Det vi ikke kjenner til, eller det jeg kjenner til det, men det de fleste ikke kjenner til, som du kan høre det fra tidligere CIA, høytstående offiserer, som over FNs våpeninspektør Scott Ritter, og mange andre tidligere folk innen den amerikanske hæren, det er at de siste åra så har det vært, på grunn av at det har vært en mer og mer motstand mot de strenge islamske regler, så har det kommet inn folkevalgte, for bortsett fra mullaene, så er jo de andre folkevalgte, og dem har på en måte presset fram reformer, og som en av dem som kjenner Iran aller best, som har jobbet veldig høyt, blant annet innen CIA og sånn, han sa det at hadde ikke denne krigen kommet, så hadde mullastyret, det hadde alt lå an til at det ville falle uten
noe som helst, holdt jeg på å si, at mange måtte dø og sånne ting, kanskje i løpet av 1 til 2 år. Og det var lempet på mange av de islamske reglene. De strengeste islamske reglene i Midtøsten, det har vi i de statene som USA samarbeider med, som vasalstater. Bahrain og Saudi-Arabia og dem, det de statene hvor for eksempel damer som blir voldtatt, de blir fengslet når de anmelder det for usømmelig adferd. Og folk blir kappet huet av i enkelte av de statene. Så det faktisk langt verre overgrep i navnet av islam i flere av de statene enn i Iran. Syria, de som har tatt over nå, etter at USA og Israel bomba Assad sine regjeringstropper, det jo tidligere ISIS-leder, som nå til styre der. Og etter at han kom til makten, han har vært i Det hvite hus og blitt omfavnet av Trump. Han fjernet fra terrorlista. Han venn med Israel. Kutt. Han som kom til makta i Syria, han har vært hos amerikanske presidenten og den israelske presidenten, og blir omfavnet og fjernet fra terrorlista. Men det han også har gjort, det å gå inn og massakrere kristne, brenne kirker, angripe druserne, og andre religiøse minoriteter har blitt slakta ned etter at han tok makta. Men han gir olje og sin til USA, og en lydig vasalstat på de områdene, og derfor får han drive på. Og det viktig å skjønne som bakteppe når de demoniserer Iran. Fordi at i 40-45 år så har de drivet en aktiv kampanje rettet mot oss i Vesten, fordi de har, og det har vært lekka fra Pentagon og alt, at målet å styrke det regimet, og det har ikke noe med frigjøring for kvinner og sånne ting. Det har rett og slett med at de vil at de skal være under vestlig dominans, vestlige banksystemet, og da selge oljen i petrodollar. Så det det som bakteppet. Og det klart at nå skal ikke jeg gå inn på dybden, jeg kunne gå inn på forskjellige ting her. Når det var protester nå, så var det fredelig, helt til det kom inn, for det var jo planlagt, flere hundre Mossad og CIA-agenter, sammen med rekrutterte iranere som var rekruttert som agenter, og irakiske kurdiske militssoldater. Og dem begynte midt under protestene, som var tillatt av myndighetene der. Det var helt fredelig, ikke noe galt. Det var mange frivillige som var hjalp rundt protestene. Så begynte de å skyte frivillige. De begynte å skyte, de skjøt mellom 200 og 300 iranske politifolk. De gikk inn i noen synagoger og skjøt imam og folk som var på sånn fredagsbønn eller hva det var, og satte fyr på synagoger, og så gikk de inn i offentlige kontorer, sånn som vi kunne tenke oss her, rådhus og Nav og sånne ting, og vilkårlig da henrettet folk. De gjorde også noen profesjonelle henrettelser som gikk på folk innen revolusjonsgarden og sånne ting. Og så var det en eksiliraner i Tyskland, som kom med tall at det var flere titalls tusen som myndighetene i Iran hadde drept, og det var jo bare oppspinn, for det var 3300 cirka som til sammen ble drept. Og stor andel av dem var det som ble tatt av agenter, og så var det selvfølgelig da, når revolusjonsgarden og antiterrorpolitiet etterpå rydda opp, så fikk jeg se flere videoer hvor de omringet Mossad-agenter og forskjellig, som var en del av de drepte. Så det var ikke sånn at iranske myndigheter bare blindt gikk inn og angrep fredelige demonstranter. Og nå etter bombinga så har det vært mange millioner i gatene i både Teheran og andre byer, mens det har kommet missiles og bombeangrep fra USA og Israel.
Og de har vært i gatene og faktisk ikke engang flykta. Og da har det liksom vært bombeangrep rundt dem. Og et av de første måla som ble treft, det var jo nekta jo han The Orange Man, som de kaller han, over på andre siden av havet, at det var ikke dem, men det viste seg jo at det var Tomahawk Missile som først traff en gang den jenteskolen, som lå i nabolag hvor det også var en militærleir i nærheten, men det var også boligbygg. Så det er helt naturlig, de hadde barnehage, og noen av barna var barn til folk som var i forsvaret og sånne ting, men det var også andre barn. Og da kom det først en Tomahawk-rakett som slo ned og drepte de fleste. 40 minutter etterpå, når det var kommet redningsarbeidere og foreldre til stedet, så kom det en ny Tomahawk-rakett ned på samme plass. Og det endelige tallet nå var jo at det er 168 jenter mellom 12 og 14 år som ble drept av. Pluss noen foreldre, lærerinner og hjelpearbeidere. Og sånn har de dobbelttappa, som de sier her, at de sender ett angrep, og så 30-40 minutter etterpå sender de nytt når hjelpearbeidere er på stedet. Det har de gjort på, jeg tror det var over 20 sykehus, en hel rekke andre skoler. Det er en annen skole, jeg tror det var noen og 50 som døde, men de andre skolene, etter dette skjedde, så stengte de jo ned skolene. Så det har jo stort sett vært tomme bygg på de bygga da. Så det er viktig å være klar over at når vi får høre, hvis noen sier ja, du må bare høre på dem, du må høre dem, og jeg da som veldig sterk og varm Israel-venn gjennom mange år, jeg har fått drapstrusler og blitt kalt jøde på grunn av at jeg har forsvart Israel. Men da mener jeg at jeg har forsvart Israels rett til å ha et hjemland, og ha hjemland der nede. Men jeg husker jo det at jeg synes det var rart, det som Bibelen sier da, at Israel skal være i pakt med Antikrist, og at det skal de være helt inntil midt i den siste store trengselstid. Og da er det ikke engang Israel som bryter pakten, det er Antikrist som bryter pakten. Så synes jeg liksom, det var litt rart, liksom, for jeg liksom hadde jo bare positive tanker om Israel, men så tenkte jeg, ja, det har vel noe med myndighetene å gjøre. At det er dem som hersker, akkurat som at vi har pratet litt om dypstaten og sånn, som hersker over kongeriken og sånne ting. Men en annen ting også som jeg har synes vært merkelig, liksom, det er hvordan Tel Aviv har vært den mest ugudelige byen i verden. Altså det er pride, det er sånn kjønnsideologi, kjønnsløs ideologi, drar dem til helt ytterligpunkten. Og i Israel for eksempel så er det abort etter fødsel. Så du kan få abort og ta livet av fosteret en time før du føder. Så vi må liksom ikke, det er noen som har blitt så forblindet Israel-venner at de tror at det å velsigne Israel som folk, Jakob, den som velsigner, han skal Gud velsigne. Men hva er å velsigne? Velsigne, det er å bringe godt. Det er å stå for det som er godt for folket. Og det er klart at det er ikke å forsvare fosterdrap opp til 1 time før fødsel. Det er ikke å forsvare han statsministeren når han sender inn tropper som, selv om han holder seg for øra og skriker og nekter å tro det, så er det minimum 50 000 sivile som ble drept der. Og de hadde med seg mobilkamera, de soldatene på Gaza. De filmet, for det får de lov, da er det stengt helt fra Gulfstatene og Israel stort sett i forhold til at folk får i Israel 5 år i fengsel hvis de deler filmer eller bilder fra de store ødeleggelsene som iranske missiler har gjort da. Men de hadde jo med seg soldatene mobilkameraer på Gaza. Jeg har selv sett dem, hvordan de har lagd selfies
og hvor de liksom brenner opp barneklær og dokkeklær og ler, og jeg skjønner jo ikke hva de sier på hebraisk, men det er ganske groteskt. Og det har til og med blitt filmet at de har skytet i unger i matkur og sånn. Så det å tro at det å velsigne Israel og det å støtte Israel som folk er å gi en blind støtte til alt myndighetene gjør der, da er du forført, rett og slett. Og jeg har tro på å velsigne Israel, men jeg vil velsigne folket. Og dem som er hardest mot nåværende regime der, og hva de driver med, hva de gjorde i Gaza, hva de gjør mot Iran nå, det er jøder. Altså jeg følger flere jøder, som jeg sa, jeg følger flere jøder og israelere enn jeg følger iranere. Og dem som er mest forsiktige i uttalelser og sier minst stygt om nåværende regime i Israel, det er de iranere jeg følger. Dem som er hardest, som sier at de er en de bruker et engelsk uttrykk som er at de er abdomination. Altså de bruker så harde og forskjellige uttrykk om regimet der at de omtaler det som et satanisk regime. Det er jøder, det er israelere. Jeg prater ikke om Palestina, araber, israelere, jeg prater om jøder. Og det er alt fra jødiske professorer til andre jøder. Så det er veldig viktig å ha litt edruelighet med hva som skjer nede der nå, for at den krigen mot Iran, det handler om at Iran er en del av BRICS. De skal prøve å svekke BRICS-samarbeidet, hvor de løsriver seg fra petrodollaren. Libya, Gaddafi, han fikk være i fred helt til han løsrivde Libya for petrodollaren og ville gi alle inntektene til egen befolkning. Han ga dem fast pengesum i året, alle i Libya fikk det. Gratis healthcare. De fikk stor pengesum hver gang de fikk en unge. De fikk gratis hus, alle libyere. Og i stedet for at de sendte penger til amerikanske oligarker, som Norge gjør. Husk på 30-40% av norske oljeinntekter, det går i lomma til amerikanske oligarker. Så sjekk oljehistorien. Og da får vi være i fred. Da er det nesten samme hva regimet vi hadde hatt, så hadde vi vært bra. Så det handler om det, og så handler det jo selvfølgelig om hva da regimet i Israel ønsker. Og det er dette vi må være klar over når det står i Bibelen at etter at Antikrist bryter kappakten, så skal altså 2/3 av Israels befolkning bli utryddet. De skal tape i krig. De skal bli knust i krig av Antikrist og dyrets rike. Og da vi som tror på Bibelen, da, så står det at da skal de se opp til han som de er gjennomstunget. Det står ikke i Det nye testamentet, det står i Det gamle testamentet. Og så skal de gråte sånt. Og det er det vi henviser til når vi prater om at Jesus kommer igjen og skal redde Israels rest. Men det skjer først når de vender om. Nå er det et frafaltent folk, men selv om det er en del messias-troende også, men det er liksom viktig å være klar over dette, for det er klart når man ser, og jeg skal fortsatt ikke nevne navn, men når man ser den andre siden da, over United States of America, hvordan de hadde orientert så at nå skal vi sette i gang Harmageddon, og de bruker Jesu-navnet i forhold til å bombe, massakrere små jenter, det å skape krig, død og ødeleggelse. Og dessverre er det veldig mange, særlig i Norge. I USA så er det nå blitt flertall som ikke støtter sånne kriger, og som også blant tidligere Israel-venner. Men i Norge så er det jo en tendens til at de tror at det å velsigne Israel, det er å støtte alt regimet der gjør. Så det er veldig alvorlig, men Ja, da er vi her, og du er sikker på hvorfor vi er her. Det har seg sånn at vi er batteritom. Så nå er vi i mancaven til den andre jegerpingla og skal fortsette der vi ble kutta. Ja, hei Terje. Ja da, vi tok en tur inn i
gjesterommet / mancaven min her på bruket, for det kom noen skigåere som vi ble snakkende med bort på den gapahuken. Og så fortsatte jo vi, skulle fortsette podcasten etterpå, og da viste det seg at da var vi batteritom. For den hadde stått og surret godt under hele da. Men som han Terje her sa på podcasten fra gapahuken, så kommer jo episoder med både fra skitur og kos ved gapahuken og litt forskjellig. Det kommer senere, men denne her, den synes vi det er viktig å få ut nå. Dette handler jo om situasjonen i Midtøsten, og det rakk vi jo egentlig fullføre. Og så skulle vi da på en måte avslutte med kanskje det viktigste, som egentlig ganske kort, men det er jo å anbefale virkelig alle om å være våken nå, og at det nå er et lite vindu i forhold til prepping. Jeg skulle si da at vi må regne med at bensin- og dieselpriser øker. Det vil bli matvaremangel, det vil bli antageligvis rasjonering etter hvert hvis dette fortsetter. Så har det jo eskalert etterpå. Nå trues det med å bombe Iran både vannmagasiner og oljebrønner og det som er. Og skjer det, så vil jo det bli gjort tilbake i alle amerikanske vasalstater i Gulfen. Så da vil det jo bli fullstendig utradert der, og det er ikke bare olje og gass for bensin og diesel og de tinga. Det brukes i produksjon av masse materialer. Kunstgjødsel, altså gjødsel til landbruket, er viktig bestanddel fra det, og mye forskjellig, som blandinger til forskjellige materialer og stoff bruker jo olje. Så enkelte ting som oljegrus og asfalt og masse som brukes i bygningsmateriale. Og selvfølgelig det at hvis det blir tomt for gjødsel rundt omkring, så vil jo prisene stige. Og vi ser jo nå at det har stiget og ligger på rundt 30 kroner literen for diesel og rundt 5-26 for bensin. Og så er det jo viktig å være klar over en ting, at det er ikke bare krigen nedi der som gjør dette, for allerede jeg begynte jo å preppe på starten av 2000-tallet, fordi jeg leste originaldokumentet til Agenda 2020-2030, og da skjønte jeg at ok, fra 2020, da kommer det krisetider, da skal de strype befolkningen, da skal de få prisene til å skyte i været, de skal hindre folk i å reise fritt, og så videre. Jeg visste ikke hvordan de skulle gjøre det, men så fikk vi jo en aha-opplevelse da med korona, og når de smalt i gang med det. Så dette har jo jeg vært klar over lenge, men nå, og det var det jeg hadde tenkt å si, og nå ser jeg det, noen av dem jeg følger, kjente sånne preppekanaler borte i Kanada og USA og sånn, kom i går med det jeg hadde tenkt å si i gapahuken, og det er at dette er last warning, stuck up. Altså nå har du kanskje noen uker, kanskje er vi heldige, så har vi noen måneder hvor det vil være helt normale, altså høye bensinpriser og diesel og sånn, men normale tilstander på den måten at det er fortsatt fullt opp med all import, matvarer, medisiner, dopapir, you name it, men det er ikke noe vi er garantert å ha over sommeren. Det er som han ene sa det, det er et amerikansk uttrykk at det beste er når det gjelder prepping, å ha plantet et tre og frukttrær for flere år siden. Nest beste alternativet det er å begynne nå. For nå har man virkelig dårlig tid. Altså den som ikke nå ser skriften på veggen, at som han Canadian Prepper sa det, så sa han det at jeg anbefaler ingen å sette seg i gjeld, sa han, for å gjøre noe. Men alt du har mulighet til, dropp alt annet, stock up. Altså det gjelder om du har medisiner du trenger, pass på å få ut mest mulig av det.
ting du trenger til dagliglivet, og hvis du har mulighet og har anledning til å bunkre opp bensin, sånn som vi skal jo, nå venter vi fordi at de senker jo avgiften nå fra 1. april midlertidig da, med 4,5 kroner på bensin og 2,5 kroner på diesel. På sikt så er det da blitt framtunget at Arbeiderpartiet må senke 6,5 kroner på diesel, 4,5 kroner på diesel og 6,5 på bensin, ja. Så derfor så bunkret vi ikke opp voldsomt. Vi fylte tanken i Sverige, for der var det jo 18-19 kroner literen og sånn, så vi fylte opp det vi hadde lovt det der da. Men den som ikke skjønner nå at det er ikke noe sånn, det er ikke sånn der at ja, vi må regne med at det kommer krisetider. Altså selv om krigen ble stoppet i dag, selv om både Ukraina-krigen og krigen nede i Midtøsten hadde stoppet i dag, så vil likevel bensinprisene og visse mangler fortsatt i hvert fall et år, kanskje 2-3 år til. Og fortsetter det gjennom sommeren, og eskalerer sånn som det kan skje, da vil det jo bli, som en sa det, at det fortsetter krigen til over sommeren, så vil vi måtte regne med rundt 50 kroner literen på drivstoff, blant annet, og det vil bli etter hvert rasjonering. Og i disse dager, må jeg nesten ta med det også, så er det ute til høring en ny lov, hvor de skal kunne innføre totalt diktatur, ikke bare sånn som var med korona i Norge, at de kom med råd og veiledning, fordi de ikke hadde belegg i lovverket for å gjøre noe mer. De kunne true, men de kunne ikke utføre. Men nå skal de altså innføre en lov hvor de både kan integrere folk i leire, de kan erklære krise, enten det er på grunn av krig, miljø, medisinsk, finne på noen ny pandemi, eller you name it. Så skal de få da totalitære fullmakter til å begrense og bryte både grunnlov og menneskerettigheter. Det er veldig alvorlig, så jeg har jo sendt inn høringssvar på det, men jeg har jo lite tro på at det hjelper, men det har det med å kjenne at den i hvert fall har samvittigheten sin ren da, i forhold til det. Så det å preppe det du kan nå, tenke på hva har jeg mulighet til. Nå er vi ikke lenger der at rådene vi ga om å handle en ekstra boks med tørr hermetikk eller litt ekstra Toro og tørrmat over tid lenger er gjeldende. Nå er det liksom sånn siste advarsel. Nå burde alle skjønne det jeg skjønte på starten av 2000-tallet. Så er det jo selvfølgelig masse jeg ikke har fått gjort, for jeg har ikke hatt penger. Jeg har ikke hatt råd, rett og slett, og sånn er det jo for mange av oss. Og prisene går opp, og ser jo det nå, bare skal en liten tur på butikken, så gjør jo bensinprisen at det er en dyr kjøretur i seg selv. Så vær forberedt på det, og prepp. For dette har en planlagt lenge, at det skal bli svindyrt, og folk helst ikke skal få alle først få mest mulig da inn på elbiler og sånne ting, så de kan kontrollere dem, og så skyter de strømprisen opp. Og de har jo også nå i det nye lovforslaget at de skal kunne ha lockdown på grunn av strøm, på grunn av energikrise, nekte da folk at nå må alle holde seg hjemme, det er ikke lov å kjøre med bilen, det er ikke lov å lade elbilen, det er ikke lov å fylle bensin, eller reise på samme måte de hadde i korona, bare at det er enda mer utvidet da. Så det var det vi hadde tenkt å avslutte med. Jeg, som jeg sa fra Gapahuken, jeg følger israelere, jøder, jeg følger folk fra Gulfstatene, fra Dubai, jeg følger folk fra Teheran, jeg har også nære venner som er eksil-iranere, som er sterke motstandere av mullah-styret, men som hadde de vært i Iran i dag, så hadde de tatt det våpen og kjempet mot USA. Og det er det man må være klar over, at det skaper et veldig hardt miljø, dette. Mange damer har jo gått ut, vet du, som drev og kastet hijaben og protesterte, og de har gått ut og sagt at de vil ta til våpen for å forsvare landet mot amerikanske tropper. Så det de regnet jo med at, det sa jeg vel i Gapahuken, at det mest sannsynlig hadde dette
hadde de gjort forandring i styret der, og det var i ferd med å skje. De hadde kommet med reformer. Det det minst totalitære islamske styret i hele Gulfen, faktisk. Kanskje bortsett fra Jordan. De statene som nære samarbeidspartnere med USA jo de verste, for det små diktatur. Men nå ble det slått tilbake, men likevel, når de gir motangrep, så varsler de sivile i områdene. Og de har gitt beskjed nå til en hel rekke forskjellige områder i alle Gulfstatene der, at det kommer gjengjeldelsesangrep, og all vann, all olje vil bli tilintetgjort hvis. Det bare hvis dem hvis navn ikke skal nevnes, hvis de angriper det i Iran. Så det gjelder å preppe. Det bunkre opp det du har mulighet til, i hvert fall. Det mitt liksom sånn avsluttende, innstendige råd. Det noen ting vi hadde tenkt å gjøre, som vi lot være av. Vi fikk igjen litt på skatten og dro til Sverige og preppa alt vi kunne der av ting som mye billigere enn i Norge. Der får du jo for eksempel, jeg kjøpte prisen for 2 kilo sukker i Sverige, det fortsatt en 20% billigere enn 1 kilo sukker i Norge. Og det samme med hvetemel, ikke sant? Det en del sånne ting som virkelig kan lønne seg da, ta seg en svensketur. Og så må man se gleden i det. Se det som, det det som vesentlig, det som skiller dem som klarer å holde huet kaldt, og dem som får panikk og liksom blir hodeløse kyllinger. Det at du må velge å se det som en utfordring og en glede, og tenke som så at hver ting jeg skaffer, og forbereder meg på, da gjør det at det blir litt bedre for meg og familien. For det vil med all sannsynlighet nå bli skyhøye priser på for eksempel drivstoff, og det vil mest sannsynlig, i hvert fall hvis det fortsetter, bli rasjonering. Og det klart at har du da, vi regner vel ut at med en 20-liters kanne så har vi alt vi trenger til motorsager og gressklipper og sånn gjennom en hel sommer her. Så da tenkte vi at da kjøper vi 2 20-liters kanner, så vet vi at vi har denne sommeren og neste sommer. Og det og det betyr ikke at vi bruker av det, men vi har det som ekstra. Så det viktig å preppe. Terje har drivet og preppa i dag. Han har drivet og preppa med ved. Har du ikke drivet med det? Jo. Ja. Jeg har gjort det også. Ja. Så det virkelig lurt. For det jo, jeg ser jo enda vi fyrer med ved, så hadde vi jo 5.000 kroner i strømregning i måneden her når det var på det dyreste på vinteren. Og det jo det å få ned de utgiftene, det gjør jo for hver krone man får ned det, så kan man jo få preppa litt da. Så det, neida, ellers vi her da i mancaven min, det liksom gjesterommet vårt. Her hadde vi et lite jubileum for 4.000. Så neste nå, det var 3.000 jubileum da. Men det ble 4.000 rett etterpå. Ja. Så vi satser på 5.000. Da må vi ha et nytt jubileumsfeiring. Og så blir det jo bang og bad da. Når vi får fylt badestampen og kan sette i gang med rehabilitering for skuddredde jegere. Så det liksom, det går enten det verdenskrig eller hva som helst, det bang og bad, dem holder ikke stengt. Den presser seg fram. Nei, presser seg fram. Du må passe på det. Neida, har du annet å si, Terje? Det på en måte, det var liksom bare om disse tingene jeg hadde tenkt å avslutte. Det selvfølgelig masse vi kunne ha sagt. Anbefaler dere å gå nedover på siden og se forskjellige programmer og ute i naturen vi har hatt om prepping, for vi har jo gått ganske grundig inn på det i mange programmer, og det kommer mer. Så stay tuned. Og stay prepared, not scared, et uttrykk som heter.
Og det liksom, det som man sier, ikke sant, at det bedre å ha noe og aldri få bruk for det, enn å ikke ha det og få bruk for det. For eksempel preppelager med medisiner, ting, altså førstehjelp, utstyr. Altså det bedre å ha det enn å ikke bruke det, enn å ikke ha det og må bruke det, for da sitter du der. Har du noen visdomsord til slutt, Terje? Eller Kanskje lurt å tenke at den i hvert fall har minimum halv tank på bilen støtt. Bare sånn lite tips. Ja, altså, og med en gang det nå blir litt billigere, og passe på, vi passer jo alltid på å fylle når vi har, når bensin, når det er jo aldri billig lenger, men når det er på det billigste da. Og det kommer vi jo til å se nå etterpå, når de setter ned avgiften, de setter jo litt sånn trinnvis, og se, da tar jo vi utgangspunkt i den billigste prisen vi har sett den siste uka, at det må liksom komme ned tilsvarende avgiftsreduksjon under den billigste prisen. For en avgiftsreduksjon da på, sånn som kommer nå på torsdag, på 4,5 kroner på bensin, hvis du regner at bensin på, sånn som det har vært på det meste nå, opp under 26 kroner, så vil det jo fortsatt være dyrt. Eller diesel da, 2,5 kroner, og så på det dyreste har det vært 30 kroner, og det er bare 27,50. Det er ikke billig, men du må se i forhold til når de kjører bensina ned på det billigste. Så det lønner seg. Så da ble det litt annen avslutning enn det var forberedt, siden vi ble inne herfra. Det var litt småkaldt ut, og sola hadde gått igjen nå, så derfor satt vi oss her, men jeg har ikke satt på varme, det er derfor vi sitter med jakke inne. Det var varmt og godt her når vi feiret 3000 abonnenter på kanalen, og spilte PlayStation og greier. Her kan jo se her da, vise dere. Vet du, her det som vi hadde vel en short video om nostalgiarommet her, nostalgiahjørnet. Ok, Terje. Må du si ha det til folket? Og så et lite visdomsord fra den gamle hellige boken, som sier det at den kloke ser ulykken komme og skjuler seg. Dåren, altså idioten, den dumme, går videre om å bøte. Og det er ikke bare å skjule seg fra en fare og at noen kommer og tar deg, men det har med å lese skriften på veggen og se tiden vi er i nå, og skjønne at nå må jeg ta ansvar. Så det kan bli, det er ikke det, vi overlever nok uten det, men det er som jeg sa til kona mi i dag, at vi skal ikke bare overleve, det er jo litt fint å leve også, for det er forskjell på å overleve og leve, ikke sant? Og vår Herre, han står det også i den gamle hellige boken, står at han vil at vi på alle måter skal ha det godt, være ved god helse, så vi rikelig kan gjøre gode gjerninger, og det å kunne hjelpe hverandre. Så hold sammen, stay together, samarbeid og hjelp hverandre. Det er nok viktigere enn aldri før. Ha det godt da! Ja, vi tuller ikke. Out in the woods where the moose still roam, two crazy Norwegians call the forest home. With rifles, firewood, and a podcast mic, they speak the truth around the flames at night. It's the Jaggerping, we tear you all German, reveals we have crimes and what they try to hide. Prepping beans while the world goes blind. Agenda 2030, zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns, and freeze-dried meals. Campfire secrets, survival skills, and God's grace.